fortell litt om deg sjøl, og hvorfor du har lyst til å bli ordfører i nye Sogndal kommune. Jeg er oppvoksen her i Sogndal, og er nå bosatt bort på Kaupanger, og liker meg veldig godt her i både naturen og nytta det vi har rundt oss. Av yrke så får jeg lov å holde på med det jeg brenner mest for, så er møbelsnikkeryrket. Det å få nytta råvaren vi har, og så skape produkter ut av dem. Det er noe som slekt i vare har drevet på med i helt datert bak til 1600-tallet. Og det tykker jeg er noe som vi må bevare og holde på med videre. Og grunnen til at jeg skal bli ordførerkandidat er at jeg kjenner mye av miljøet her, og jeg er en veldig omtenkelig person når det gjelder å se litt på hvordan de andre har det, og så også det med å våge å tenke og gjøre nye ting. Hva er dine erfaringer fra politikken? I politikken så har jeg vært med i styret. Jeg var med i Sogn og Fjordane sitt styre, der jeg var styremedlem. Så ble vi sammenslegen med Hordaland, og da ble jeg valgt inn til nestleder for Vestland sitt MDG. Og det er vel det jeg har av erfaring. Og så har vi skipet selskapet MDG i januar, der vi fikk stilt en lista nå til valget. Hvilke saker er det som er viktigast for MDG framfor valget? Ja, det er jo klart miljøet. Det er de endringene vi ser vi har rundt oss, og vi hører litt lenge vekk at det er ting som skjer, og vi nøddes oss og begynner å tenke på hvordan vi nytter oss av ressursene vi har, og hvordan vi skal greie å få til dette litt fram i tiden. Vi nøddes og hører mye mer på de yngre. Hva er det faktisk de skal arve av oss når vi har det forbruket og den bruken av fossil energi som måtte bli alt for mye av i dag? Hvilken enkeltsak er det som er viktigast for deg? For meg så er det litt det med å høre til de yngre, at vi nøddes og så tilrettelegge et helt annet system enn det vi har i dag. Vi må tenke litt annerledes enn hvordan vi skal få til både måter de skal klare å høste maten sin og så få jobbe, og ikke minst da om å få lov å være i Sogndal, altså en kommune, i alle utkantene, ikke bare sentralisering, men vi må tenke alle utkanter. Det er det viktigste for meg. Nå finnes det jo mange partier. Og hva er forskjellen på MDG og resten? Nei, vi er ganske kompromissløse når det gjelder å ha saker inn mot klima. Der setter vi både menneske og miljø framfor økonomisk vekst. Det er vel det vi er ganske klare og tydelige på, at det er det vi står for og vil ha. Det går vi til valg for. Så vi har en hel del konkrete tiltak der vi ønsker, og vi har en del tall som vi ønsker oss å forholde oss til, der vi skal gå til valg på nå.